klipper dere det her greia her? Røy kommer til å måtte klippe så jævlig da han er. Det er derfor han har gått, for han er drittlei. For the craziness på besøk. Ja, det er faen meg, da er det jobb. Gå for bursdag, Barne. Alpodden. Først så vil jeg si tusen takk til Laterator, Rimfrost og Black Diamond. Og så vil jeg si en spesiell takk til Sylskarp Barbershop, for at de gjør meg så frekk på håret. Hør på det her nå. Dagens gjest. Vi er så heldige å få dagens gjest ned til hovedstad 1. Hørte du den, eller? For anledningen, han er musiker, humorgeni og et generelt moteikon. Du har sett den på TikTok og sosiale medier. Og endelig skal vi bli litt mer kjent med mannen bak den personligheten Crazy Ass. Men det er viktig at det ikke kommer i veien for drekkinga. Hva skjer, Crazy Ass? Så kjører vi på litt nå, ja! Takk for at jeg fikk komme, fett og trivelig. Det kommer til å bli en lang dag. Utover, det ja, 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 ja. Nei, veldig fine kopper og champagneglas dere har her, så jeg skal ikke klage på det. Nothing but the best. Ja, altså nordpå, vi er jo vant med å drikke karski fra kaffekopp igjen, så jeg skal ikke klage. Nei, ja, ja. Nei, det går ned på. Men med hvert så må jeg bare drikke rett av flaska. Hvis jeg drikker etter skjema, hvis jeg er litt for sent ute, ja. For at det tar jo tid å helle opp i koppen også. Så med hvert så, altså, hvis man har dårlig tid, så går jo det, selv det utover drikken. Ja, da går hellinga utover drikken, ja. Ja, men nå skal vi ta en rolig flaske på en rolig lørdagskveld her, så da går det jo an. Da tar vi det pent og pyntelig. Mm. Hvor skal vi begynne? Begynne på starten. Starten. Ja. Ja, jeg spratt den ut av henne lille Hallfrid i 94. Ja. Er det der du skal begynne, eller? Ja, vet ikke. Jeg var fornøyd med det. Ja, du var det. Jeg begynner det. Nei, jeg vokste opp i Kattfjorden på yttersiden av Kvaløya i Tromsø. Hadde en utrolig fin oppvekst der. Begynte å interessere meg for fiske. Tok kystskipper-sertifikat og begynte å ro fiske, og var med i denne TV-serien. Nå begynner det å bli noen år siden, 10 år siden. Yttersida på NRK. Og så begynte jeg med musikk samtidig, og så etter hvert så klarte jeg ikke å ro fiske. Så fikk jeg en muskel-ledd- og utmattelsessykdom som heter fibromyalgi. Så måtte jeg stoppe med fiske, og så begynte jeg å satse mer og mer på musikk. Så har holdt på og kjørt litt lastebil og gravmaskin og markedsfører for litt forskjellige bedrifter, men mest av alt så holder jeg jo på med å kjøre show da, entertainer, ja, det er kikkert, og litt på TikTok og Instagram og alt det her greier her, så altså en video, det tar jo en halvtime å publisere på alle de her sosiale medier. Så låtskriving og så, ja, konserter og kjøre på. Ja. Hvor fikk du inspirasjonen din til å lage musikk? Musikk har jo egentlig alltid vært en del av meg. Jeg begynte å spille gitar når jeg var 12 år, tror jeg, 12-13 år. Ikke noe sånn, altså i og med den muskel-leddsykdommen så får jeg ikke fingrene til å gå så fort. Det bruker jeg si til kvinnfolk nå, jeg bruker tunga heller. Men nå skal jeg ikke gå inn på det. Så jeg bruker instrumentene til å kompe meg selv og på scenen. Nå er ikke det så mye sånn akustisk gitarer på de Crazy Ass-låtene, men fine instrumenter for å lage skrivelåter. Ja, ja, ja. Hvem er dine musikalske idoler? Bon Jovi. Ja, nydelig. Trude eller ei. Ja, ja. Jeg hadde jo egentlig lyst å lage rockmusikk. Altså, jeg har jo gitt musikk ut under mitt eget navn, Christian Andresen.
Og da var det jo mer sånn, ja, jeg var veldig usikker på hvordan retning, altså det ble så mye hummer og kanari, og, men det er veldig mye sånn ballader og litt sånn, ja, smårock. Men så gikk det jo opp for meg at du kan jo faen ikke få en hit i 2023 som høres ut som 80-tallet. Så derfor har jeg liksom prøvd å ta den glamouren ifra 80-tallet. Ja, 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 det er spot on det. Til et moderne sound. Så lag litt show med litt sånn overdrevne ting, kan du si. Og, så, så det er det jeg prøver på. Veldig sånn festpreget opplegg. Hva er... Hva er Norges beste rapper? Driver du på med rap? Nei, ikke noe lenger. Jeg gjorde det for 20 år siden. Ja, ok. Da var du vel Norges beste? Ja, ja, ja. Ja, klart det var det. Norges beste. Ja. Vet du hva? Jeg er ikke så inne på det hiphop-verden. Nei, det er lov det. Så, det er da de gøyeste svarene kommer, sånn. Ja, ikke sant. Men jeg kan jo igjen shout-out til han, han som kaller seg for legenden på TikTok. Han slapp jo en låt i går, han Jonathan. Kjære til Jonathan, han har vært på podcasten tidligere. Ja, ikke sant? Ja, ja. Yes. Hvis ikke så må du jo nevne Ajirgas, helt til Bøben og Yogi. Bøben og Yogi? Ja, de lagde, de har vel ikke gitt noe ut på lang, lang tid? Nei, det er mange år siden. Jeg jobbet jo i et plateselskap som heter That Music, som ga ut den Yirgas-låta. Den spilte vi veldig mye når jeg var yngre. Hva er det, 10 år siden? Noe sånt, ja. Ja. Skulle ønske jeg var yngre for 10 år siden, altså. Jeg var sikkert eldre enn deg for 10 år siden. Så gammel. Nei, faen, jeg er så gammel. Men ja, hvor får du moteinspirasjon fra? Det er jo det viktigste. Driver jeg på med mote? Ja, du ser jo, det er jo et moteikon. Stilikon. Jeg er jo bare meg selv. Ja, ja. Altså, når jeg var yngre, så... var, altså, Lille Halfrida, mora mi, hun brukte jo alltid å si det... Ja, men har de ikke farger på klesbutikker? Jeg gikk kun i svart. Og så var jeg i Thailand på ferie. Og så gikk jeg, drak jeg meg til mot, og så gikk jeg inn på en sånn her skredder. Altså, så jeg lagde 10 skjorter til meg. Det. Og så kom en 10 skjorte. Med alt mulig slags farger. Og... jeg visste ikke hva oppmerksomhet jeg fikk på varen, bare, what the fuck? Og jeg likte den der oppmerksomheten, spesielt fra kvinnfolk, vet du. Så begynte jeg egentlig bare å gå med de skjortene og kom til Norway her, og så fikk man jo en del oppmerksomhet med de skjortene her også, og fant jeg ut av det var kanskje ikke så skummelt å bruke farger. Så... som sagt tidligere, så er det mye inspirasjon fra 80-tallet, og den glamouren der, og ja, bare bruke det, synes det er kult ut. Så jeg har jo eget klesmerke som heter Crazy Lifestyle, så jeg selger noen skjorter, men jeg har ikke tatt inn så veldig mange forskjellige enda, men jeg tenker det kommer seg litt etter hvert. Sånne der skjorter, liksom? Jeg selger den her. Men det er jo dritsmart! Ja, så... strykefritt silke. Han lagd. Det ligger link under her. Nei, da, men jeg fikk veldig mange spørsmål. Altså, det er jo... altså, klesstilen min er ikke kanskje så veldig normal. Men altså, det er mange der ute som synes det er artig og festlig og bare har lyst til å drage på seg crazy lifestyle-skjorter på fest. Så jeg fikk utrolig mange henvendelser på TikTok. Hvor i helvete kjøper du i skjorten? Jeg har en skredder i Thailand som sender til meg. Jeg bare sier, har du noe nytt stoff? Og så bare velger ut, og så syr han det, og så sender han til meg. Så sa jeg bare på TikTok, hvis jeg får sendt til Norge, er det noen som har lyst på skjorte? Og så fikk jeg sinnssykt mye henvendelser. Så da tok jeg og hentet inn en del skjorte. Så det er litt artig at... fy faen, han er entreprenør også, vet du. Det er det som er det verste. Kjør på, skål! Hvor faen, ikke la praten gå utover drikken. Skål på blodstånden.
Oi, det her kommer til å bli en lang dag, altså. Apropos det, så har jeg et spørsmål. Hva er den beste drikkeleken? Du, festens far, han trenger ikke en lek for å få i seg alkoholen. Han bare hiver inn på. Bra svar. Han blir alltid irritert når jeg er på fest. Og så begynner folk, jeg skal vi en drikkelek? Sier jeg, drikk, klarer du ikke å svelge unna uten at noen skal presse deg? Altså, halla, ha, ha. Så når det er sånn drikkelek, så jeg skal bare drikke hele tiden. Og folk bare, hvis vi tar den der, hva det er aldri, den jeg heter. Så bare er aldri, altså, jeg bare drikker på alle spørsmål. Og folk bare, what the fuck? Ja. Hvordan, du sier du selger de skjortene på TikTok. Hvordan havner du på TikTok? Ja, det skal jeg fortelle deg. Det var... Jeg bare leder meg tilbake med en gang, jeg har ikke tenkt på det. Yes. Nei, det var faktisk en kompis av meg, som heter Johnny Leo på TikTok, som utfordret meg. For at du begynner med, så var jo TikTok bare sånn dansing, og jeg synes jo ikke det var så jævlig artig. Så... Så han utfordret meg, så han hadde hatt TikTok i et år, halvandet år, så sa han, han hadde vel 300 følgere på den tiden, ikke så veldig aktiv. Så sier jeg, utfordrer deg, første mann til 10.000. Og du utfordrer ikke festens far. Så, neida, da heier jeg meg rundt, og så prøvde jeg ut litt forskjellige videoer, og så jeg hva folk synes var artig, og så bare fortsette med det, så... Det er veldig artig med det TikTok, for da, altså det blir sånn egen miljø. Altså, jeg har jo fått utrolig mange nye venner på de her TikTok-festene, og så altså, har jeg alltid følt det at jeg ikke passer helt inn. Du ser det her greia her, det passer ikke inn overalt. Så, det er jo ikke den greia her, heller. Nei, ikke sant. Ikke tenk på det. Ja, og vi møttes jo på TikTok-fest. Ja, så, ikke sant? Men, så... etter hvert som jeg har blitt eldre, så har jeg egentlig bare lært meg å gi meg, å bare være meg selv og gi meg en total faen, og ikke liksom prøve å passe inn for å få venner. Og når det er TikTok-greien kommer, så ser jeg bare det jo en hel høy med galning, altså det er ikke bare meg, altså folk gjør jo så mye sprøtt, og så blir man jo kompis med det her, og så finner man jo likesinne, så det har jo for meg også vært en plass hvor jeg har fått nye venner med samme ja interesse og mål som meg da, men det blir verdens største på TikTok. Ja. Jeg tror for meg så har jeg har hatt litt vanskelig på TikTok for at jeg er så gammel, så jeg har liksom vært sånn, kan du er 30? Jeg blir 40 nå. Nei, det går ikke an. Jo, det går an. Helvete. Ja, jeg vet det. Men så TikTok er litt sånn... jeg jobber med det da, men jeg skjønner hva man må gjøre for å være rå på TikTok. Mm. Men jeg skjønner også at det er vanskelig for meg. Det kommer ikke helt naturlig da. Jeg skal gjøre sånn her, sorry. Det kommer ikke helt naturlig for meg. For at jeg er ikke vokst opp med internett, så jeg har liksom ikke den som kidsa har, hvor at det bare er sånn... de catcher hva de skal gjøre med en gang. Jeg må liksom se sånn her, noen gjør sånn her, ok, det var gøy, kanskje jeg skal gjøre det samme, og så bare, det funker ikke, så må jeg gjøre sånn her, og så, vet du faen, hva skal jeg gjøre på TikTok for å bli helt rå på det? Jeg har ikke 10.000 followers, jeg. Du må komme jævlig raskt til poenget. Skal du snakke om noe, så må du si det. Du må starte med å si det. Ja. Skal du snakke om urinseks, altså du må starte videoen med å si, unigirsex, deilig. Ja. Altså, du har 2 sekunder på deg. Ja, ja. Men altså, jeg har jo mange videoer der jeg ikke gjør det. Altså, bare lager videoer som jeg selv synes er kul og bare vil gi ut. Så. Men har jeg et tema jeg har lyst til å prate om, som for eksempel ting jeg har slitt med sosial angst og panikkangst, depresjon, og, som jeg prater en del om, og så bare starte videoen med, ja, for eksempel, bare si panikkangst. Mm. Det har jeg slitt med. Og da vil dem som er interessert i å høre om det, de vil fortsette å se på videoen. Og dem som ikke er interessert i det, de vil bare scrolle videre. Mm. Så liksom bare kom til poenget med en gang. For at det er så mange milliarder videoer der ute at... at du må bare komme deg til poenget med en gang. Det er mitt tips.
I stedet for en sånn, i dag skal jeg snakke om et tema som har vært vanskelig for meg, og som jeg har tenkt på lenge, og det sitter ganske langt inne. Jeg hadde scrollet videre, der, ja. Jeg hadde hørt på det der. Vi er på neste video allerede. Så, altså, det er jo litt synd at de videoene som går mest viralt er mellom 5 og 7 sekunder. Men altså, jeg tenker, for mine seere i alle fall, så må jeg begge deler. Jeg må ha videoer på 2-3 minutter der jeg prater om, for eksempel, depresjon. Mm. Men jeg må også ha de videoene på 5-7 sekunder som bare er funny. På min kanal så er det jo, jeg prøver å lage litt humor, og så prøver jeg mye om drikkinga, som du kanskje har fått så med. Så prøver du å lage litt kalkun innimellom? Ja, litt på kjøkken også. Og ja, altså jeg er veldig på festen. Festens far. Han er alltid klar, vet du. Men så kommer jo hverdagen også. Ja, ja. Hverdagen kommer til alle. Og den må vi jo takle. Og da snakker jeg om hverdagen også. Om ting som kan være vanskelig, som jeg sliter med, og som kanskje andre sliter med, og som vi kan dele tips og råd med hverandre, som vi sammen da må takle. Og det er utrolig mange, spesielt mannfolk, som har skrevet til meg at det er utrolig bra at du tar deg opp med depresjon og angst, og du vet at det ikke bare er meg, og spør om tips og råd. Og det er veldig, altså jeg er ikke noen psykolog, det er veldig vanskelig, men jeg kan si fra egne erfaringer hvordan jeg har taklet ting. Og det aller beste for meg er jo at folk kommenterer, og så svarer på spørsmålet, enn å ha sånn en-til-en-chat, for at det blir litt vanskelig når man ikke er utdannet en fag, kanskje. Mm. Så det er litt variert, det er det. Jeg må si at det er kanskje en av de tingene som jeg liksom synes har vært mest spennende med deg, da. At det er liksom, det er så jævlig kjør, da. Det er så jævlig lørdagskvelden, men så er det så jævlig søndagsmorgen også. Og det å tørre liksom å vise begge sider av liksom av livet, da. Og hvertfall i og med at, som du sier da, når man sliter liksom med angst og depresjon og liksom sosial angst, så ofte så putter jo folk sånne ting på en person som ikke ser ut som eller oppfører seg som deg. Og det er jo men det er jo et problem, og jeg har vært i samme kategorien selv, ikke sant? For at hvis det er en utadvent fyr som alltid er liksom i gassen, så ingen tenker sånn der at han får panikkangst for at nå var det litt mange rom type situasjon. Og da er det alltid vanskelig å ta tak i det, ikke sant? Og det er jo for min del da, så var det liksom, jeg hadde en veldig sånn der panikkangstrunde for mange, mange, mange år siden, kanskje 10 år siden, kanskje mer. Og det også var sånn at det endte opp med at jeg kom egentlig ikke ordentlig ut av det, før en som heter Aslak, som er med i Klovner i kamp, lagde en nettside som var sånn, som handlet om panikkangst. Jeg visste ikke hva det var, jeg bare visste at det var et eller annet faktisk gærent med meg, liksom. Og da var jeg også flere leger, jeg var i liksom sånn former for undersøkelse. Det var aldri noen som sa til meg sånn, åja, forresten, den tingen som du kjenner på, det er bare den her tingen. Ingen som sa det. Og liksom, han hadde bare en sånn nettside som du kunne bare gå inn, og så det var ikke som at du kunne chatte med han, da. Men du kunne liksom gå inn og bare lese sånn litt informasjon, nok til at du liksom catcha hva det var for noe. Og jeg bare, det var helt sånn der, det her er helt sykt. Hvorfor har ingen bare sagt det her til meg, at det her er det som er greia, liksom? Og vi kommer liksom fra liksom hiphop-miljøet begge to, så jeg gikk bare rett og bare sendte han en, det her er jo så lenge siden, det var sikkert Facebook, da. Og liksom bare, vet du hva? Det her har liksom gjort, det her har forandret livet mitt, liksom. Bare det at du snakker om den tingen. Ja. Og jeg tror på mange måter at du er i den samme kategorien, for at det er jo, han i likhet med meg, og i likhet med deg, er jo en fyr som er liksom i gassen hele tiden, og så bare har han de følelsene også, går det an, liksom. Ja, ja, nei, jeg liker det godt med det du gjør, da. Det er ikke engang et spørsmål, det var bare, men hvordan endte du opp med at du begynte å tørre å dele de tingene i liksom dine sosiale medier, sånn som du gjør nå?
Nei, det begynte med at folk spurte meg hvorfor jeg flyttet til Oslo, hvorfor jeg sluttet å feske, og alt det her greia her. Og ja, jeg hadde forholdsvis lost meg inne i flere år etter at jeg ikke kunne å feske og jobbe og gjøre det jeg hadde egentlig planlagt siden jeg var unge. At jeg skulle gjøre, og gå til kyrkjøperskolen, og jobbe steinhardt for å klare det her greia, og så plutselig kunne jeg ikke, så jeg bare låste meg mer og mer inne, og ja, altså, når du ikke kan jobbe, så mister du mye av det sosiale også. Og så hadde jeg lyst til å satse mer på musikk, og jeg reiste mye til Oslo for å spille inn musikk her. Og så hadde onkelen min en leilighet stående ledig her. Så tenkte jeg bare, fuck it, jeg drar. Og jeg tror veldig mange blir sjokket i bygda, for at jeg var jo fiskeren og vært med på den her TV-serien, og det var jo altså fest for alle pengene. Men jeg tenkte at det kan faen ikke bli verre med angst og depresjon. Altså, til slutt, jeg torte faen nesten ikke gå på butikken. Det var helt jævlig. Så flyttet jeg bare. Og det her fortalte jeg jo om på TikTok. Og folk ble bare sånn, what, har du slitt med det? Og så ja. Det har jeg gjort, og det er derfor jeg bare har stukket. Så de første, altså, jeg er jo veldig utadvendt og prater med veldig mye folk. Altså, hvis jeg er en dag på Sørenga, så har jeg jo 10 nye venner. Altså. Ja. Veldig trivelig, og fikk veldig fort en omgangskrets her i hovedstad 1, og mye venner og trivelige folk. Og til å begynne med, altså, hvis jeg skulle gå ut og møte en kompis, og så visste jeg at det var han var i land med en annen som jeg ikke kjente, så fikk jeg så inn i helvete med sosial angst. Altså, jeg gikk ut av blokka, og så kjente jeg bare, det kokte i magen. Måtte jeg renge opp på dass, og bare få ut skiten, bokstavlig talt. men så tvingte jeg meg ut. Tvingte meg ut når jeg kom meg, så ble jeg jo litt for sent til forskjellige møter, men det skjønner jo folk hvis man, når man sier det, at man sliter med det. Så jeg tvingte meg å møte dem, og når jeg egentlig bare møtte dem, så gikk det jo over. Så det var en sånn periode på 2 måneder, der at det var bare å renne opp og få tømt seg og komme seg på skankene igjen og så ut. Men jeg tvingte meg hele tiden, og sånn ble jeg kvitt i sosiale angsten. Og så kom jeg ut av depresjon også når jeg fant folk å være i land med som ja, kanskje ikke jobbet hele tiden, som hadde tid, og så man fant folk i samme miljø, så altså å flytte til Oslo, altså jeg sier det igjen, altså jeg hadde verdens beste oppvekst nordpå, jeg ville aldri ha byttet ut med noe, men å flytte til Oslo, for meg i den situasjonen, altså jeg kunne ikke gjort noe bedre. Vil du anbefale folk å gjøre det? Ja, altså, det er jo folk som har skrevet til meg som sliter med de her tingene. Mm. Og de har jo, og jeg har sagt, du må rive deg løs og bare starte på nytt. Du må bare flytte. Folk tar jo ikke mine råd, men det er noe greit. Jeg har noe sagt det jeg mener, så kan jeg gjøre hva jeg vil. Folk som har slitt i 10-15 år med depresjon og angst og det her, og de nekter å flytte og prøve noe nytt, og tror at han skal bli kvittet med å sette i samme skiten hele tiden. Altså, ikke noe ondt ment mot noen, men du kan si der jeg kom ifra, jeg vet at det var bare godt ment, men når jeg møtte folk på butikken og sånn, så var det jo sånn, hva til skal du begynne å ro fisk igjen? Og jeg visste jo ikke da at jeg hadde fibromyalgi. Mm.
bare jeg har så vondt i armen, jeg får ikke sove om natten, jeg kan ikke begynne å fiske. Hvis jeg sa det til folk på butikken, så begynte jeg bare å flire. Bare, ja, er noe for faen meg, jeg også hadde vondt i armen, men det går over. Så til slutt så ville jeg ikke gå på butikken, for jeg visste ikke hva jeg skulle svare folk. Mm. Og, altså jeg var utrolig deprimert for at jeg ikke klarte å ro med fiske som jeg hadde, altså det var jo hele livet mitt, altså er du fisker så er det hele livet, altså det tar hele døgnet, så jeg var utrolig deprimert fra før av, og så kom liksom folk og uten vilje da, de ville jo bære meg godt, kom de og strødde liksom, det ble jo som å strø salt i et sår. Bare, jeg visste ikke hva jeg skulle svare. Så man ble liksom trøkt ned hele tiden. Så for meg å flytte, altså, det var en ny start, og det var et nytt liv, og jeg har det utrolig bra nå. For utenom når jeg blir innlagt på... Psykiatrisk? Hva er det som skjedde? Du hadde noen magegreier, var det det? Eller vet du hva det er? Nei. Men det kommer ikke være på drekkinga? Nei. Nei, jeg la ikke det gå ut, ikke. Nei, jeg ble innlagt her på legevaktet. De har faktisk sånne senger oppe i 5. etasje, du kan sove der, så de ville jo ha meg på observasjon og hele opplegget. Så jeg ble jo innlagt der, og de fant ikke ut hva det var. Så jeg vil egentlig bare hjem og legge meg. Hvis dere er sikre på at det ikke er noe alvorlig, så drar jeg bare hjem. Ja. Det var ikke noe alvorlig, så bare dra hjem. Så lå jeg jo, og så måtte jeg spise lett fordøyelig mat. Mente jeg kanskje noe drit lå i tarmen som jeg ikke klarte å fordøye, og det lagde smerter og bla bla bla. Så lå jeg jo på sofaen i en uke, og det ble jo ikke bedre. Så fant jeg ut alkohol. Det hjelper. Så tok jeg meg noen konjaker, noen viskier, og alle smerter borte. Ja, det ser du. Ja. Alkohol hjelper mot mye rart. Men altså, først prøvde jeg å holde meg i ro. Det var jo helt jævlig. Men de siste dagene så har magesmertene kommet tilbake. Så det er jo ikke, altså, fortsetter følge. Man kan se hvordan det går på TikTok-en din. Mm. Ja, men jeg er veldig sånn... altså, alle som deler mye får jo mye hate, selvfølgelig. Men jeg er litt redd for at det skal bli for mye sånne ting, da. Men altså, livet mitt går jo opp og ned. Altså, det er jo som å være i en berg- og dalbane. Altså, det er full gass. Helt til det går på en supersmell, altså det er innlagt på legevakter og på sykehus og fanns oldemor. Men jeg tror kanskje dem som følger meg på grunn av at de synes det er spennende å se et liv som går, altså det er jo faen meg fra ene ytterpunkten til det andre. Men jeg er litt sånn redd for å dele for mye at det blir litt sånn, hva skal jeg si, gåseøya syt. Men jeg vet da faen, jeg prøver å begrense det litt, jeg prøver å begrense litt nedturene og legge ut 1-2 videoer av det, og så er det masse videoer av oppturene. Ja. Så jeg prøver, jeg viser begge deler, men at det ikke skal bli for mye, skjønner du. Ja, dette her har du mye mer greie på enn det jeg har. Men jeg føler at du har liksom en god liksom taktikk da, når det kommer til hva du deler og hvordan du gjør det og sånn. Hva er det gøyeste du har fått ut av TikTok? Hårat mus. Ja, det er vi. Nei, jeg har vært, møtt mye fine folk, sånn som deg. Jeg har blitt venn med masse artige karer, og ja, så kan du si, det er noe som heter du blir ikke president i egen by. Er det ikke det det heter? Jo, det er noe sånt nå. Ja. Men når ungdommen fra hjembygda mi sender meg videoer av at de hører på musikken min, de ser på videoene mine og synes det er litt artig, så gir det meg faktisk noe. Ja, ja. For at når man kommer fra en liten plass,
så å stikke seg sånn ut sånn som jeg gjør, det veldig sånn elsk- og hatforhold. Enten så, altså, noe jul jeg var hjemme, så opplevde jeg at folk forlot for at jeg kom. Litt rasig for at jeg ikke gjort noe vondt. Jeg kunne bygd på meg selv. Det er greit nok at folk ikke synes alt jeg gjør er like artig. Alt i orden. Men det å faktisk forlate, altså dra ifra noen besøker for at jeg kommer, det synes jeg er litt kjedelig. Men når da ungdommen sender meg video av at de hører på min musikk og ser på mine videoer og alt det her, så smiler jeg. Det synes jeg er veldig artig. Men er det ikke litt sånn det er da, hvis du byr på deg selv og du gjør en ting, og du har mye suksess på en måte da, og får mye oppmerksomhet, så vil du jo ende opp med at du har liksom veldig mange folk som liker det, og så er det noen som hater på det, noe helt sykt. Og de er jo på en måte like viktige. De som hater på det skaper jo mer oppmerksomhet, ofte mer oppmerksomhet enn de som liker det. For de er inne og skriver sånn der, faen og stygge skjorta han har, ditten og datten. Men det ikke de skjønner da, er at det gjør at du har 800 kommentarer inn på det innlegget, som gjør at det går ut på hele interneten, og gjør at det er veldig mange flere som får det på For You-pagen din. Ja, altså, med hvert så bruker jeg å... Altså, det er ikke alltid jeg svarer med video på TikTok. Noen ganger svarer jeg bare i kommentarfeltet. Så noen skriver, sånn som her om dagen, så la jeg ut en video av Knut Narvik, spøtta på bakken og sa... På Stortinget? Ja, utenfor Stortinget, og sa at det her det er regjeringen gjør det, spøtta på folk. Selvfølgelig rettet mot ja, mye høye utgifter og dyre strømregninger og alt det her greia her. Spøtte ikke fysisk på folk da, men det var en som skrev, hva får du ut av det her? Annet enn at han ser ut som en fjott eller noe sånt der. Så svarte jeg bare, jeg får ut det at du bruker fritida di på å kommentere, og tusen takk for tida di. Og jeg fikk jo ganske mye likes på det. Så, ja. Hvordan takler du det, all den, eller skal jeg ikke si all den da, for at det, nei, jeg vil kjøpe. Alle får jo hate på en måte, men hvordan takler du den haten? Altså, jeg har jo vært mye i sosiale medier de siste 10 årene. Jeg har helt ifra starten med den der TV-serien Yttersida på NRK, da jeg måtte fjerne telefonnummeret mitt på alle søkemotorer, for at folk begynte å ringe, kan jeg komme på fest hos deg? Kan jeg komme på fest? Så allerede da? Ja, allerede da. Jeg var jo ombord i båten, og når at serien gikk på NRK, folk bare ringte, kan jeg komme på fest? Bare, hvem i faen er du? Altså, alle velkommen på fest hos meg, så lenge folk oppfører seg. Men det ble jo litt så rart. Altså, jeg måtte bare fjerne numret mitt. Og så tok lederen av Kystpartiet i Tromsø kontakt med meg, og spurte om jeg ville være med i Kystpartiet i Tromsø. Så sa jeg, for det første så jobber jeg jævla mye. For det andre så har jeg ikke peiling på politikk. Så jeg er nok neppe rette mann å spørre. Ja, men jeg driter i det. Kan du være med? Så sier jeg... hvorfor? Jeg kan jo være med på det greia, men jeg jobber mye, jeg kan ikke være med på all samling og sånt der greia. Og så ble jo det greia, altså, jeg kom jo mange kvasse uttalelser og på utrolig mange forsider av avisen i Troms og Nordlys, og på grunn av det, og så ringte jo han lederen i Kystpartiet, han Geir Finne, han er død nå, rest in peace, og en fin mann. Så ringte han, så sier han, ja, kan vi sette deg på førsteplass? Altså, jeg som ikke er særlig sportslig av meg, tenkte jo det er førsteplass. Jeg har alltid lyst til å være på førsteplass. Altid hadde lyst til det. Så sa jeg, ja, hvorfor ikke? Kjører på litt nå, ja. Og sa han, ja, da setter vi deg på førsteplass. Ja, ja, helt i orden. Og så ringer avisa i Tromsø,
Og da kom jeg i luft, jeg fikk i magen av alle der. Det er rart det der. Så ringte... Er det bare en flaske champagne? Ja, nei, jo. Men så ringte jeg og viser meg, så sier de, ja, hvordan er det å være ordførerkandidat i Tromsø? Så sier jeg, ordførerkandidat, hva i faen du snakker om? Sier han, ja, du på førsteplass. Så jeg, ja, det vet jeg. Men jeg faen ikke noe ordførerkandidat. Sier han, ja, men hvis du på førsteplass, så er du ordførerkandidat. Så jeg, hvor i helvete er det? Så han, ja, visst faen er det det. Så jeg, gratulerer til meg da. Så begynte jeg bare å kjøre på det der, så sa jeg bare, ja, når jeg ikke fikk være statsminister, så ordfører det greit nok. Så, og så, ja, det ble jo litt heit da også, allerede da. Så, det, så ting har jo bare bygd på seg. Jeg bygde et fette nytt hus i Tromsø. Vet du hva det første jeg gjorde når at jeg fikk nøkkel? Før jeg? Jeg reiste til Thailand på ferie. Shopp på her, ja. Og så folk blir bygd og bare, hvor faen henter han penger ifra? Hva holder han på med? Her bygger folk hus, de går to i lag, og de har ikke råd å reise på ferie på årevis. Og så første jeg gjør når jeg får nøklene, det bare drar. Jeg orker ikke være i det huset. Så man har fått mye heis opp igjen i tiden, og nå, altså, jeg hele tiden har bare prøvd å se det positive på ting, altså, sånn som han sikkerhetsprofe, han er veldig flink på det. Bare, når noen kommer med dårlige kommentarer, bare, ja, takk for det. Ha en fin dag videre. Så har jeg satt live i sted på TikTok, bare fortsatt litt. Så var det en som skrev at jeg var stygg eller noe sånt der. Så sa jeg bare, tusen takk for det. Håper du har en kjempefin kveld videre. Og da mente jo folk å flire, så ja, ja, ja. Det er litt artig. Så jeg har lært av en kompis av meg som, han kaller seg Horny Ass, det er en annen story. Det skal jeg komme til etterpå. Jeg har lært det at hvis noen sier noe stygt til deg, hvis jeg sier til deg, eller du sier til meg, dæven du er stygg, så sier jeg, ja, jeg er jo det. Hva i faen skal du gjøre da? Ja, da er det over. Nei, du fikk ikke den reaksjonen du ja, ville. Ja, ja, ja. Så, hvem som vant? Ja. Nei, jeg skjønner hva du mener. Så jeg prøver bare å utnytte de dårlige kommentarene, bare si, ja, tusen takk for det. Jeg håper du har en kjempefin dag videre. Jeg skjønner at du sliter med dårlig, selvbilde. Og jeg kan godt hjelpe deg hvis du sender meg en melding på Instagram, så kan vi godt snakke om det, hvordan du får bedre selvtillit. Jeg har ikke alltid hatt god selvtillit. Så, men da er de ikke så jævlig tøff lenger. Ja, det er rart det der. Nei. Apropos horny ass. Han skulle ta en tatuering på ræva, sånn som jeg. Og så var jo tatovøren i Thailand. Så sier han, ja, han skulle ha badass. Men så hadde jo sønnen hans badass på ræva. Sønn til hvem? Altså, til horny ass? Historien er sånn. Sønnen til en kompis av meg hadde en tatovering på ræva. Og badass. Og så får vi til Thailand, og så tenkte jeg at det er jo jævlig tøft. Og så har jo en og annen tulling sagt til meg at du er ganske crazy, du. Så jeg tatt og vært jo crazy, ass. Og så sier faren til han badass bare, jeg vil også ha tatuering på ræva. Skal være badass. Så sier han tatueren, du kan ikke ha eller skal jeg ta på Thailand engelsk? You cannot have same tattoo your son. Så sier han, nei, men smell det horn i ass på det, Karl. Og han var jo 57 år. Det så jævla tøft ut når vi sprang i barna, og så bare bretta ned ræva, bare, Allah, heisen! Det her festen er! Så, nei. Da,
da var det ikke så bra stemning, skal jeg love deg. For at jeg tok bildet av ræva mi, nytatovert, ryggen min og skuldrene, og så la jeg ut på Facebook, så skrev jeg sånn, det er veldig mye tulling her i Thailand. Og liksom at det var noen andre. Men mora mi, og bestemora mi, de kjente igjen tatueringen på armene. Så mora mi, hun skrev til meg, nå skjemmer du ut hele familien. Bestemora mi, hun hadde vært 2 måneder i Thailand på fest da. Bestemora mi, hun skrev til meg, jeg tror du kommer hjem. Og når du får den fra bestemor? Ja, fra bestemor. Da får du litt dårlig samvittighet. Ja. Du gjør det fra bestemor. Ja. Så da fikk Tell My Crazy Ass litt bare... Da måtte jeg faktisk slette bildet, og så sa jeg, det er bare sånn henna-tatuering, det forsvinner snart. Ja. Tror du bestemor det fortsatt, eller? Jeg har det på Facebook, så jeg tror... Ikke at hun tror det er henne-tatuering. Nei, det tror ikke jeg det. Nei. Det er bestemor på TikTok. Hun er ikke på TikTok, men de er ganske aktive, besteforeldre mine, på Facebook. Når du sier det, jeg har ikke sett dem lagt ut noe på en stund. Kanskje de har fjernet meg. Faderen var sånn der. Altså, jeg har jo fått så utrolig... Unnskyld, mamma. Utrolig mye kjeft fra familie om det her crazy ass-opplegget. Ja, ja. Jeg skjemmer ut familien og ditt og datt. Nei, jeg gjør jo ikke noe vondt. Jeg byr bare på meg selv. Selvfølgelig blir det snakket bygda der kommer ifra. Det gjør det jo. Det er jo ikke, det er ikke tvil. Men når jeg skulle gå så begynne å lage musikk med crazy ass og promotere det her opplegget her, ja, dere flirer. Så ringte jeg til mora mi. Så sa jeg, nå blir jeg gå hardt ut i sosiale medier. Og jeg blir å vise ræva mi, og det er ikke en av tatuering. Så enten så sletter du meg fra alle sosiale medier, eller så aksepterer du det. Det er sånn det er. Men hva i faen, altså, jeg har ikke drept noen, det er bare i rumpa, for helvete, altså, hva i faen. Så måtte jeg bare akseptere det, og faren min også, og hele opplegget, og jeg får jo så mye kjeft for at jeg er på fest, og sånn der, mye sosial da. Så sier jeg, men hvis jeg ikke skulle vært sosial, så kunne jeg bare bodde i Kattfjorden, for at det er ikke så mange å være sosial med der, så det er derfor jeg flyttet, for at jeg hadde lyst til å være sosial med folk, og det innebærer alkohol. Så faderen ble sånn der, nei, jeg sluttet å følge deg i sosiale medier. Så jeg, ja, ok, men det er et valg du selv tar, jeg er alltid i orden, jeg er glad i deg uansett. Og så ser jeg bare, Morten Andresen har begynt å følge deg. Da har han begynt å følge deg igjen. Det er faderen. Ja, det er iskalt. Så etter det så bare, jeg må jo se hva sønnen min gjør. Ja, så, ja. Men jeg gjør ikke noe vondt. Jeg er på fylla og har det artig. That's it. Og så er det noe med at det du gjør er jo bare, jeg vil ikke si at det bare er underholdning da, men det er jo på en måte bare, det er bare positiv og gøy. Det er ikke som om du liksom, det er ikke som om du har en profil som er sånn helt... Du lager ikke pornofilm, liksom. Eller du gjør jo ikke ting som er sånn... Helt, og i så fall, hadde jeg lagt pornofilm, så hadde jeg bygd på meg selv. Så. Ja, ser du. Og da hadde sikkert faderen følt deg fortsatt, tror du ikke det? Nei, jeg vurderer det. Det er OnlyFans-opplegget der. Det er antagelig for det. Altså, med den ræva, altså. Hubaliba. Hadde du... Hvor mange followers tror du hadde hatt på OnlyFans? Vanskelig å si. Hvor mye har de som har mest? Aner ikke. Roy, du vet det her greiene. 3 milliarder. Ja, så er du frem på med... 3 milliarder, da? 3 milliarder. Ja. Jeg hadde antagelig hatt en 3... Altså, hadde blitt... Altså, da hadde jeg ikke bare vært rik. Da hadde jeg blitt fette rik. Hadde det vært only ass, da, eller? Ja. Nei, jeg har faktisk only fans. Det er ikke kødd heller. Men, altså, ass... Altså, det er jo mest bare for å støtte... Norges kvinnelige studenter
Altså, jeg har ikke lagt noe ut selv, men jeg heter jo Crazy Esther. Så det er bare bilder av ræva mi der, det er ikke noe mer. Men kanskje jeg skulle begynt å lagt ut litt mer content. Ja, faen, det er bare gønner på. Uba Liba, kan du filme? Nei, Roy gjør det. Ikke tenk på det. Roy gjør det, han. Apropos content da, hvem er den beste norske TikTok-kokken? Oi. For utenom meg da, så er det jo vet du hva, jeg er ikke så veldig flink, men jeg var jo på fest hos han Kitchen Jam, og så har du jo han Kaney, så jeg vet ikke om det er så veldig mange sånn kokkeopplegg, altså algoritmen i TikTok er jo helt rock'n'roll. Altså, de videoene du ser fullt ut, og de du liker dem, da får du bare masse opp av det. Sånn som nå, så får jeg bare opp Guns N' Roses. Så, mat, jeg liker å lage matvideoer der jeg overdriver så inn i helvete med proteins. Det synes jeg er litt funny. Det er veldig mye jobb med redigering, og det er fette dyrt. Ja, det er ikke kønn. Sånn som den der kalkunvideoen jeg lagde, jeg tror det kostet meg 1000 kroner bare å kjøpe den der ørreten og det kalkun og det opplegget der. Litt funny, men jeg kan ikke gjøre det annen hver dag. For det hadde jo gått utover drikking av skål. Det er godt av hvit bånd til Roy. Ja, det er bra det. Lurt det. Hva hadde du sagt, Iso, beste TikTok-kokk? Jeg ville sagt Kane eller Kitchen Jam. For jeg føler at de er the originators. Og så har du 20 stykker under som er sånn, de har sett det og så følt at, oi, det var kult, la meg gjøre noe i samme greiene. Men de har liksom ikke, for det første så må du ha den finessen for å lage liksom utseendemessig, så må det bli bra. Oppskriften må være litt spennende. Det holder ikke at det bare er sånn, sånn her lager jeg mozzarella sticks. Jeg kjøper i frysedisk igjen, og heller i frityren. Det går ikke, det er ingen som ser på det, ikke sant? Du må ha et eller annet som er sånn, noe nytt og spennende, og liksom, som du synes er litt gøy, og ser bra ut, og tar noen grønne, drysser noen grønne greier over til slutt, og så både han, Kane og Kitchen Jam har jo knekt den koden. Så jeg føler at det er sånn, det står mellom de to. Da velger jeg... Da kåler jeg en kokkeduell mellom Kane og Kitchen Jam på et ISO på den live show i fremtiden. Ja, Kitchen Jam er allerede boket til neste innspilling. Senere. Ja. En gang. Cuba Libre. Cuba Libre. Cuba Libre. Men hvem er den kuleste TikTok-en? Når du liksom sitter og ruller på den feeden, hvem synes du er liksom de kuleste i Norge akkurat nå? Eller mest interessante, kul er jo veien. Nei, altså, jeg er jo venn med de kuleste. Tror jeg. Jeg liker å tro det i alle fall. Ja. De kuleste, altså, det er jo han Sterke Tim, Dr. Botox, legenden Albert, og så har du jo sikkerhetsproffen. Mm. Ja, det synes jeg er veldig kult. Mm. Synes jeg er artig. Men så blir jeg veldig sånn der, som sagt, jeg får mye opp Guns N' Roses. Altså, jeg liker å sette og se på musikkvideo, altså live-opptredene og sånn. Det liker jeg veldig mye. Det har jeg ikke tenkt på at jeg er på TikTok. Eller det er jo fordi at TikTok er så jævlig algoritmebasert, sånn at jeg har bare ikke sett så mye sånn live-ting, så jeg visste ikke at det var der en gang, altså. Altså, det er jo live-opptredene, altså, det er jo ikke live nå. Nei. Men det er kanskje gamle live-opptredene også. Jeg er ikke så gammel, jeg skjønner det. Live. Det er live-opptredene også. Jeg gjorde en jobb med Melodi Grand Prix her om dagen. På TikTok? Ja, de var der og filmet. Jeg filmet med kameraer, men de filmet det live på TikTok når det var live på eventen. Så da var det sånn live. Kan vi gjøre live på TikTok? Ja, vi kan gjøre alt vi. Ja. Kjør på. Har vi... Hvor er telefonen? Kan vi kjøre... hvordan gjør vi det her da? Best far. Kan vi starte noe av livet? Ja. Hvorfor ikke? Kanskje vi får noen spørsmål? Guttene, det er faen med Mikael Kleve nå.
Ja. Se på her, ja. Dette er jo helt gøy. Ja, det her er jo passelig fettartig. Men nå lever vi jo et evig problem, da. For det første så har vi 5 kameraer. Jeg skal bare skru ned lyden på det. Vi har 5 kameraer, og så kjører vi live på 2 av de her samtidig. Ja. Det er ikke sikkert du klarer å skru helt ned på lyden der. Gud, han har godt oppsett det der. Yes. Men kan ikke folk sende inn spørsmål som vi kan svare på, da? Fordi for det første så spiller vi jo inn podcast nå i studio mens vi kjører live, så send inn spørsmål som Crazy Ass kan svare på, og så kommer det her på en episode om et par uker på internett. Ja, har ikke du flere spørsmål? Ja, jeg har alle de her spørsmålene her. Jeg kan bare kjøre på, ja. Ja, kom med spørsmål for helvete. Her er spørsmål nummer 1. Hva er den gøyeste spillejobben du har hatt? Jeg hadde en spillejobb i Tromsø. Det var jo med Alex Rosén. Det var veldig artig. Men det aller gøyeste, som du ser, eller artigste, som jeg sier, var sist gang jeg var på Prilat 1. Ja. Altså, jeg hadde annonsert det at jeg skulle komme og være en liten gjest, og ta et par låter, og bare feste og ha det artig. Jeg hadde ikke noe annonsert det, altså noe større. Og så plutselig er det 120 meter lang kø. Åsj, på her, ja. Det er kø helt til apoteket i Storgata. Ja, det er iskaldt. Og mora mi skulle komme inn og høre på, og hun måtte bare gå forbi køa og bare si, jeg er mora til han tullingen på scenen, slipp meg inn for helvete. Ja, ja, ja. Og hun slapp inn og klarte å høre siste halvdelen av siste låta. Ja. Og det strømmer bare på med mer og mer folk, og det ble jo fette fullt der. Og så folk bare, Crazy Ass, hva skal du på scenen? Og jeg har vært på scenen, jeg er ferdig. Og folk bare, du må på scenen igjen! Og jeg måtte jo bare gå opp og spille låtene på nytt igjen, ja, ja, ja. Settet mitt. Og alle bare sang, det var så jævlig artig. Så jeg er veldig spent nå når jeg skal tilbake til Tromsø, og jeg har faktisk annonsert at jeg skal ha konsert. Jeg er med meg han Sterke Tim, han Albert og han Knut Narvik og han Lambert, som har vært en del på mine TikToker, så det blir veldig spennende. Og skal vi jo på til Narvik og spille 11. februar. Men hvordan faen blir det her? Ja, det har vært allerede. Ja. Eller på podcasten har det vært allerede, på liven så er det jo ikke vært allerede. Ok. Men uansett, jeg snakker noe bare, så får dere bare slippe det. Ja, jeg bare snakker, hvordan er det? Går det bra? Det var noe med, null stress. Ja, ja. Så jeg har jo prøvd i 3-4-5 måneder å spille i Narvik. Det er mange som har spurt meg, kan du komme til Narvik og spille, og det er veldig koselig. Men det er litt vanskelig å få connection med dem som eier de her uteplassene. Mhm. Så jeg har prøvd i mange måneder, og bookingagenten min har jo bare stått på. Så ringte en bar med der som heter Trappa. Bare, ja, vi har lyst til å prøve at du kommer. De har ikke hatt noe større opplegg. Og så annonserte jeg det. Og så han kompisen min som bor i Narvik, han Lambert. Det kom så mange folk til han dagen etterpå og bare hvor vi kjøper billetter, og så det blir jo ikke selv billetter på forhåndssalg i Narvik, det er kun i døra, så bare nei, ingen får kjøpe billetter, dere må, det er første man ikke melder, det er sykt, og det er kun plass til 150 stykker. Ja, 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 det er gøy. Og jeg tror det blir så sykt artig. Ja, ja, ja. Vi skal ha en sånn show på scenen med han Sterke Tim og Albert og Knut Narvik. Ja, ja, ja. Det blir jævlig artig. Hvorfor heter Knut Narvik Knut Narvik? Vet du hva? Det var faktisk en liten misforståelse. En kompis av meg som reiser mye til Thailand,
Han snakket, ja, Knut Narvik. Bare, ja, han, ja. Jeg møtte jo han Knut Narvik i Thailand på en bar. Og da trodde jeg han hette Knut Narvik. For, altså, jeg er veldig glad i å legge kallenavn på folk, og mine kompiser er tydeligvis også det. Så bare, ja, det er Knut Narvik. Og så er jeg jo faktisk blitt kjent med Knut Narvik i Norge. Altså i Thailand så møttes vi ikke så mye, for han hadde ja, et kvinnfolk som ikke var så veldig glad i meg. Men det er en annen story. Det er en annen story. Men i alle fall så så han bare her i Norge bare jeg heter ikke Knut Narvik, jeg heter jo Gnomen. Så er Gnomen. Det er jo enda bedre navn egentlig. Ja, fatten ga meg navn Gnomen. Og en gang så hadde faren sagt til han, for det var snakk i pooling, så hadde faren sagt til han bare, altså han er jo veldig liten, har ikke mye kropp. Ja, ja. Så han Knut, han faren til han Knut hadde bare sagt, du pule, du har ikke kropp til å pule, Gnomen. Og vi kallte på gnomen av faren din, det faen var reelt. Så så han heter jo egentlig Gnomen i Narvik, men han kompisen min har kalt han Knut Narvik, og det er det han heter. Ja, ja. Men han er egentlig fra Ankernes, ikke sant? Ja, det er ikke bra. Ja, men Knut Ankernes, det fanger ikke så fett, det er bra. Det var veldig da. Ok, fortell din sykeste historie fra Thailand. Kjør! Så kan jeg fortelle min. Jeg har fortalt alle thai-historiene mine, tror jeg, allerede på podcasten. Har du vært med i Thailand? Nei, jeg har vært en måned til å jobbe der bare. Hva har du jobbet med? Tatovør. Men jeg hadde to jordskjelv, et statskupp, pluss det var en kise som jeg skyter på et Satato-studio. Så jeg har liksom så mange historier fra Thailand, men jeg føler jeg har fortalt alle før. Men få høre din sykeste thai-historie. Jeg kan ikke fortelle den, men jeg skal ta en annen. Oi, oi, oi. Jeg skal ta en annen. Jeg holdt på å bli påkjørt. Jeg og en kompis, vi hadde suttet på hotellrommet. Altså, vi hadde kanskje hatt en liten trek. Altså, i alle fall, vi våkna tidlig, hadde sovet en time eller to, og vi begynte å drikke underberger. Ja. For hver gang jeg drar til Thailand, så kjøper jeg 50 underberger, det har du lovet med deg, fra tax-free 1. Så satt vi der på morgenen og, fra 4-tida og drakk underberger og kom oss i form. Så får vi til Soy 6, hvis det er noen som vet hvor det er. Og så skulle vi ta oss... Jeg vet ikke det. Nei, du vet ikke det. Nei, jo, det gjør det. Det ser jeg på. Så skulle vi ta oss noen glass der, og det åpner 1 på dagen. Og jeg kommer gående opp gata, og så kommer en vis kjørt. Så det kommer biler kjørende ned der. Og jeg var jo så fettefull. Det er sjelden at jeg er fettefull, men da var jeg faen meg det, og da hadde vi drukket underberger i 7-8-10 timer. Og så kommer det en bil, så sier jeg, yes. Og prøver jeg å liksom gå til siden da. Men det, altså, kroppen fungerte jo ikke. Han begynte bare å kjøre. Så tenkte jeg, enten kjører han over meg, for et menneskeliv i Thailand er ikke verdt en skit. Enten kjører han over meg, eller så må jeg hoppe på panseret. Jeg tar nummer to. Jeg skal faen ikke bli overkjørt. Du tar nummer to som vanlig, du? Ja, to er jeg. Ja, du flirer, du. Så tar jeg hoppe opp på panseret. Og så gir han bare full gass ned gjennom gata. Så begynner han å kjøre de jævla vinduesviskerne og spraye på med sånn sprit. Og jeg ble jo passelig og halvfull jeg lå frem på der. Og så kjører han ned over gata, og så folk i de barene bare roper, stopp, stopp, stopp. Og jeg ropte jo, stopp, stopp, stopp. Og så til slutt stopper han jo, før vi kommer til hovedveien, heldigvis.
Da hadde jeg døde hvis jeg hadde fløgget av bilen på hovedveien. Ja, gær. Og så kryper jeg av det panseret der og går på siden, og så går jeg bak bilen, og så begynner jeg å prate med Bertha som står i en bar. Og så ser jeg noe gule lys i hekken på den bilen. Jeg klarte jo faen ikke å tenke. Altså, jeg skjønte jo ikke at det var ryggelys. Så Bertha er i barn og sier jump. Så tar jeg bare sats, altså, som i en actionfilm, stuper jeg inn sånn i barn. Huba liba, altså. Og så roper jeg bare, det er langt fin. Altså, han kjefter jo så inn i helvete på meg, så roper jeg bare, så wow, altså, det betyr hold kjeft. Så stuper jeg inn i barn, og så ser jeg opp. Så hadde hun faen meg kledd seg ut som en sånn sykepleier. Jeg var jo helt sikker på at jeg havnet i himmelen. Men, altså, det var jo fra helvete til himmel på få sekunder der. Så det var ganske grei opplevelse, egentlig. Men det var ganske dramatisk å ligge på det panseret der igjen av gata der. Oi, hva? Problemet er at vi holder jo på å lage den podcasten samtidig, så kanskje vi må følge litt... Ja, vi kjører på. Vi kjører på. Vi går for vårt første... Det er første? Ja, ja. Vårt første faste segment. Det her er... Hva er din favoritt-tatovering? Du kommer til å bli banned fra TikTok, da. Det... Har du tatt nok, eller? Jeg blir aldri bannet. Du må filme litt podcast nå, og ikke bare til deg selv. Oi, oi. Nei, altså, det må jo være tatueringen på revå. Jeg er ganske stolt av den, egentlig. Jeg likte godt den der lilla G-strengen. Ja, skal du ha en? Jeg kan godt sende en til deg. Gjerne. Skal jeg vaske den først? Trenger ikke det. Nei, jubba liba. Tok du den i Thailand? Eller ja, selvfølgelig tok du den i Thailand. Jeg tok den i Thailand. Så du trenger ikke å spørre om det en gang. Ja, det var da bestemora mi mente jeg måtte komme hjem. Ja, ja, ja. Ja. Hva er din favoritt-tatuering, Roy? Min favoritt-tatuering er den som var sånn halvveis skissert av Øyvind Holen med sånn hengebruer med kjetting mellom titsa og sånn, at han liksom skulle ta inkorporere piercing som en del av det, sånn liksom bring piercing back med hengebru mellom titsa. Perfekt. Jeg har ikke klart å slippe den siden den episoden. Jeg kan svare på hva som er min favoritt-tatuering. Den der. Synes det er min tatuering? Ja. Og du som er tatuerer, så har tatuert så mye. Ja. Så synes du tatueringen... 10.000 tatueringer jeg har gjort. På ræva mi er favoritt. 100%. Skål for den. Skål for bursdagbarnet. Har du gitt bursdag? Nei. Men noen har bursdag, har du ikke det? Noen har alltid bursdag. Altså, man har alltid en grunn til å drikke. Det er alltid noen som har bursdag. Jeg har en kompis, han er sånn der... Han har hårn i æst da. Ja. Han er sånn her, hvis det er godt vær, han bor i Evenskjær, utenfor Harstad. Så hvis det er godt vær, så tar han seg noe i øl, for at det er noe sjeldent godt vær. Han kan ta seg pils på verandaen og kose seg litt. Hvis det er dårlig vær, så sier han, han er jo faen ikke noe annet å gjøre enn å ta seg i øl. Så kan han jo ta seg i øl og altså, man finner alltid unnskyldning. Jeg kjøpte meg en ny vaskemaskin, så sa han, jeg må feire den, så drakk han seg drittig. Oi, oi, oi. Det er helt perfekt. Ja, ja, altså, man finner alltid unnskyldning. Oi, oi. Uba, liba. Ok, la oss, egentlig, ja, det hadde jeg tenkt å spørre om i sted. Hvordan havna du på det her yttersiden av TV-programmet? Ja, det var noe egentlig bare NRK som var og sjabba på den lokale kroa Havfrua på Sommerøya og skulle lage et TV-program om plassen, og
så sa hun, det er en ganske fargerik person her som han er den eneste ungdommen som vil være fisker. Og de bare, ja, han vil vi ha med. Så tok de kontakt med, altså jeg tenkte jo aldri på at TV-serien, altså at det skulle ut på TV, på Riksdekkens TV. De satt jo intervjuet meg med et kamera, og jeg bare satt og snakket. Så jeg tenkte bare, det her er jo ikke så stort at det kommer på Rikskanalen. Så jeg sier bare nøyaktig det jeg mener, sånn som alltid, sånn som jeg har gjort her i KOL. Og så satt jeg jo bare og sjabba der. Og så plutselig kommer det på TV. Jeg ble ganske sjokka selv. Og bare, what the fuck? Og så begynte jo telefonen å ringe. Ja. Folk som ville komme på festen. Ja, ja, ja. Og da skjønte jeg, det er faen meg reelt. Altså, jeg er faen meg på TV. Ja, ja. Hvilket TV-intervju satte du i sist? TV-intervju? Det var faktisk på den TikTok-festen. Vi møttes. Ja, ja, ja. God kveld, Norge. Ja. Ja, det var da jeg visste hackpartiet til de karrene. Ja, du gjorde det, ja. Han måtte jo, altså han var usikker på det, og ekte tatuering. Ja. Han måtte bare, så sa jeg, bare kjenn. Så han måtte stryke på ræva mi. Ja, det er ikke greit. Skal du gjøre det? Har du lyst til det? Nei, det går fint. Jeg kan se den er ekte. Ok, så la oss kjøre vårt andre faste segment. Det her er, fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Du vet nå ikke jeg om livet mitt passer i sosiale medier. Altså, jeg er jo blitt bannet mange ganger. Når jeg har fortalt historier fra virkeligheten. Så jeg vet ikke om du har lyst til å bli bandet. Jeg, faen, jeg må kjøpe på det. Nå har du faen meg bedt om det. Ja, ja. Altså, jeg kjøpte meg en ny Pussy Guarantee. Ja. Det må altså være sånn Tom Ford ekstreme. Altså, det er for å tiltrekke seg kvinnfolk med ekstrem hårvekst. Jeg og Knud Darvik, vi tok nå et par glass hjemme hos meg. Og så får vi ut på byen i hovedstad 1. Du vet, kvinnfolkene, de begynte å hope seg opp rundt oss. Så kom et kvinnfolk til meg, så sa hun, får jeg bli med deg hjem? Sier han, ja. Har du hår på musa? Sier hun, ja, jeg har hår på musa. Så sier hun, jeg skvørte også. Tenkte jeg, squirt? Altså, er det en drink, eller hva i helvete opplegget her? Tenkte jeg, ja, hår på musa og en god drink. Altså, kan det bli bedre? Så jeg røkket hun med meg hjem. Han Knut Narvik, han skolte jo selvfølgelig av på sofaen som vanlig, og et og dro hun med meg inn i køya. Og så sette hun seg, altså, jeg er jo jævlig glad i å slike. Altså, jeg er jo den slikemaskinen, altså, du vet kondomeriet, altså, har du sett de der, ikke vibratorer, men de der maskiner der, det er sånn slikegreier. Altså, de har tatt patent fra tunga mi. Men det er en annen story. Og hun setter seg opp på trynet mitt, og rigger tunga mi, så inn i det røde helvete. Plutselig, så det er den spruten ut av musa. Altså, du har sett de her brandmennene, sånne brandslange med 740 milliarder bar. Og jeg svelte unna, og jeg svelte unna, og jeg svelte unna. Og tenkte, faen i helvete, altså nå drukner jeg, faen. Altså, hadde det ikke vært for at jeg er vant med å svelle unna store mengder champagne, så hadde jeg faen meg druknet. Så hvis dere finner et kvinnfolk som skvørte, faen ikke ta med deg hjem. Huba liba. Oi. Oi. Ja, ja. Kan ikke la denne samtalen gå utover drikkingen. Nei, det er ikke kødd. Siste resten har jeg drukket en flaske. Jeg må hente meg noe mer drikker selv.
Ja, altså, dere må faen ikke ta med dere hjemme et kvinnfall. Altså, det... Altså, jeg var sikker på at jeg kom til å drukne. Oi, oi, oi. Ja, la oss gjøre en siste ting før vi kjører noe innsette lyttergreier. Vi snakket tidligere om hva som var den kuleste spilljobben, men hva er den kjipeste spilljobben? Oi, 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 oi. Jeg tror ikke jeg hadde noe kjipe spilljobber. Ja, det er alltid en. Jeg tror Pimplotion snakket om en spilljobb de spilte i Nord-Italia, hvor de klarte å tenne fyr på en hel landsby under spilljobben. Ja, jeg er ikke sånn fyroman-opplegg, men... nei, altså, jeg har jo spilt på utrolig mye rare, altså, ikke rare ting, men forskjellige ting, altså, alltid fra... altså, litt, det er jo litt artig når man spiller på utrykningslag for kvinnfolk. Ja, det er gøy. Det er artig. Spesielt når jeg har sett i badestampen i bikinien, og hører på det, og synger allsang, og kjører på. Så det er jo litt artig. Men... kjip spillejobb. Det tror ikke jeg har vært borte. Fy faen, det er helt rått. Altså, når jeg spiller i bryllup, eller på et utrykningslag, eller bursdag, uansett. Altså, jeg går aldri av scenen før at alle synger. Mm. Hvis jeg drager en allsanglåt, jeg går aldri av scenen før at alle synger. Og det er det som er artig med å spille i bryllup. For at da er jo alle, altså living on a prayer, og de her greiene her, altså folk er jo helt med. Så hvis noen boker meg til å spille i et bryllup, eller utenks, altså, de må synge. Ja, ja. Jeg går ikke av scenen for at alle synger. Jeg var spilt i et bryllup i Tromsø, og så bare bygde jeg opp på living on a prayer, og så alle bare sang, og så hoppet jeg bare ned med gitaren, blant hele publikum, og så gikk jeg bare spilte og sang i land med dem, og vi hadde det så jævlig artig. Så, altså, nei, jeg tror ikke kanskje jeg hadde, men ikke noe som jeg minnes. Ja, ja. Jeg klarer alltid å få noe artig ut av det. Ja, for det er det jeg mener, at det her er jo litt deg i et nøtteskall, da. At... Når jeg spør deg om det kjipeste spilljobben, så forteller du om sånn tre dritkule spilljobber. Ja, det er det. Nettopp. Ikke tenk på det. Altså, jeg har det bare, altså, jeg har slitt mye med angst, og det er mange som spør meg, når jeg skal gå på en scene, har du angst? Så jeg, nei. Det eneste gangen jeg 100% sikkert ikke har angst, det er når jeg står på en scene. For at, da vet jeg hva jeg skal gjøre, jeg vet hvordan jeg skal få med meg publikum, jeg vet hva som blir å skje, jeg er overhovedet ikke angst da. Og det er faktisk så deilig å stå på en scene at det er helt, altså det er faktisk bedre enn å slike i håret mus. Det er altså, Cuba Libre. Ja, det er Cuba Libre. Men uansett, skal vi gå videre? Skal vi kjøre på litt? Nei, vi skal jo egentlig runde av. Nei, vi skal ikke runde av nå, det går utover drikking. Altså, vi er ikke kommet hit for å runde av. Nei, vi kan runde av episoden. Og så kan vi fortsette livestreamen, det ja. Kan vi gjøre. Ok, så for vi må bare ha det siste segmentet her da. Det er vi har en spalte hvor folk sender inn spørsmål, og vi må rydde opp i livet til folk. Men da må jeg avslutte livestreamen da, for å finne den tingen min. Her er et spørsmål som er, hvordan finansierer jeg galleriet mitt uten offentlig støtte? Ja, jeg brukte bare 500 000 på det forrige musikkprosjektet mitt under mitt eget navn, og jeg fortsetter å spenne ut 100,000, så hvordan finansierer jeg? Nei, selg kroppen din for helvete. Ok, hva med... ok, den her har vi allerede spurt den gjesten, men jeg har spart den for å ta den en gang til. Så det her er et scenario hvor du er ute og går tur i junglen, sammen med din beste venn,
Mm. Han blir bitt i kølla av en slange. Suger du ut gifta? Det er klart jeg gjør. Det er klart han gjør det. Altså, det kan man ikke gjøre for en kompis. Hæ? Hadde ikke du gjort det? Hæ? Jo, spørsmålet er jo om det er en giftig slange eller ikke, da. Hadde... Ja, det tror jeg ikke jeg synes er så farlig. Nei. Hun var livet skål. Sånn bursa var det. Det her blir bare verre og verre. Det spørsmålet her er, det her er jo helt perfekt. Jeg vurderer å starte OnlyFans, burde jeg det? Du har jo allerede OnlyFans. Jeg har OnlyFans, men jeg har ikke lagt ut noen content. Altså det jeg lurer på, altså, synes folk at jeg skal gjøre det? Jeg gjør det jo, jeg har jo blitt kalt sexy-lubben på TikTok. Og har jo, altså uten å skryte, jævla fin ræv. Ja, ja. Mye hår på kølla, det har jeg også. Det er faktisk det jeg har skapt meg. Men ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? La oss da, eller vil du svare på det, Røy? Hva var spørsmålet? Spørsmålet er, jeg vurderer å starte OnlyFans. Burde jeg gjøre det? Ja, hvis du har lyst til å eksponere deg for en god inntekt, så gjør du det. Hvis ikke, så absolutt ikke. Det var veldig pedagogisk. Jeg sier selvfølgelig skal starte OnlyFans. Mm. Altså, spørsmålet er, hvorfor skal du ikke starte OnlyFans? Og her er det siste spørsmålet. Hva bør Atle Antonsen gjøre nå? Wow, det er jeg glad for at ikke jeg skal svare på. Jeg har svar på det. Få høre, Crazy Ass. Han skal ta seg en skikkelig god fest, og så skal han komme til seg tilbake til livet og gjøre det han alltid har gjort, skape glede og lage humor. Hubaliba, det er det han skal gjøre. Tusen takk for at du ville være med på Norges beste podcast. Jeg tipper denne episoden kommer til å være kanskje en av sesongens beste. Tusen takk for at jeg fikk være med. Veldig trivelig. Skål for bursdagene. Hubaliba, kjør på litt nå, ja! Jeg ble helt sliten. Ja, hvordan tror du det er å være med, da?